Det var, der, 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 der har vi en. Der har vi en, der ser vi en. Å, du fin, kompis. Du fin, den der fin putte. God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkeldalen. Mitt navn Fredrik, og i dag skal vi ta og starte et nytt eventyr på The Hunter Call of the Wild. Et spill som dere selvfølgelig digga. Jeg fikk så massiv god respons fra dere at jeg måtte bare rett og slett lage en ny spennende video av det her. Så nå vi på en splitter ny plass. Dette er ikke hvor vi var sist gang. Det her er da, hvor skal jeg si det? Hvor er det her egentlig? Det her er ikke, det var forrige gang, det kan jeg i hvert fall si. Men nå er vi en plass der hvor det er forhåpentligvis bjørner. Vi har forhåpentligvis elger. Og vanlig hjort og rev og sånn. Så det, oi, se der ja. Der står det bedre med en rev og mann, eller rev og hjort på det. Og der, og vi tok det, shoot an animal. Vi tok ikke noe utover. Jeg er sikker på at det er hodeskudd. Det er headshot. Hodeskudd. Vi tok ikke noe. Fy flate, nice. Mitt første objektiv her var jo egentlig å bare ta en ta et dyr. Vi ser white tile deer. Skal vi ta. Vi drar på flesh upper neck skull. Ok, så vi drept den da. Med en eneste gang. Nydelig. Der, da har vi gjort første objektiv. Nydelig. Det var jo rart at han ikke der hørte meg egentlig tatt. Jeg stod jo bare der og skjøt den. Ok, men det er jo egentlig super nice. Skal vi se her noe av hva mitt neste objektiv er. Look up at Obamont Lake. Ok. Det er jo super nice. Skal vi ta og se om det skjer noe nytt. Eller se om det skjer noen nye dyr. For det ser ut som fra her så skjer bjørn. Det skjer jo track nearby. Ok, det er nice. Akkurat det vi må ta og gjøre nå. Oi. Her har vi enda en white tall bear som har mating call. Det jeg skulle gjerne gjort, det er å hente mobben min, fordi at jeg vet ikke hva lookup point tror jeg, vet ikke hva objektivet min er, for jeg vil jo selvfølgelig gjøre noe. Hvis det er lookup point, så lookup pointet er vel det som står baki der. Så hvis det er noen dyr vi ser på veien, så skal vi ta den. Men akkurat nå skal jeg bare ta og spurte opp til lookup pointet, så skal vi ta og gjøre det opp objektivet der. For jeg har veldig lyst til å gjøre alle objektivene som er her, for da føler jeg at det kommer enda lengre. Her var det veldig stille og rolig. Jeg ser i alle fall ingen dyr i omkretsen her. Ikke i det hele tatt. Det var et stort og fint område. Men det er ingen dyr å se. Der har vi en liten varde, ser jeg også. Men der har vi i alle fall lukket tallet vi skal til, så det er kjempebra. Men jeg tenker å ta og dra dyr først bare for å se liksom informasjon og sånn om alt det her, for her får du informasjon ved å gå til den stenen her. Der hører jeg en coyote som har mating call. Ok, spennende. Da hører vi i alle fall, da vet du at en coyote her også. Åh, masse spennende dyr. Nice. Ikke et sånn superdyr menneske liksom, men spennende. Det er togskinn her, ja. Fy flate, det er togskinnet. Skal vi se, inspect, perk point, da vet du kanskje ikke får inspirasjon akkurat, men det var. Jeg mener, jeg fikk aldri for informasjon om det. Jo, du får jo det her, vet du ja. Perk point. Nei, du har kanskje ikke det. Jeg mener i alle fall du fikk det. Ok, så da vi frem opp med lookout tower her nå. Skal vi se, det var seriøst stort rundt her, ass. Det var stigert, for å si det sånn. Vi tar bare og springer opp i tårnet, så får vi ta oss og se på hva som er her. Å, fy til gata, hvor stort er det jo. Her var det digert. Her er også går togbanen som jeg så. Og det er langt bort der, ja. Det er langt. Det er sånn at det tar så lang tid å spille her. Det er så stort. Å, fy flotte. Dette blir mye spilletid fra min side, altså. Det er vel noen. Muligens kanskje jeg skal ta og lage en stream om det her, også. Eller streamspillet her. Jeg vet ikke. Vi får se, Men i alle fall, nå er vi oppe på toppen av lookout point. Veldig. Må ikke Belmont's not only where Hope set up camp. Nei. It's also famous for the bridges along the old North Pacific line. Keep an eye out for them if you can in between blacktail hunting. Or why not use them as vantage points? I once bagged a whitetail from the Runaki Bridge. Oh yeah. Be sure to stop by one of the outposts. You can find pretty much anything you need there. How far is? Noe som jeg liksom trodde at det var en så skikkelig cinematic her nå. At det skulle liksom skje noe skikkelig spennende. Men så, nei. Jeg har gjort klart is og pakke til liksom kos meg kjempe på seg. Men det var bare en prank. Så bare sånn, I got you bro. Det var bare en prank.
Men se dere da, det her er jo sykt. Der er jo sånn bru også. Det her ser jo skikkelig bra ut da. Det her er jo grisefint, spør du meg. Tenk deg å kjøre det her på ultra da. Det må ha vært helt sinnssykt, så kjør alt det her på ultra. Ok, vi skal ta og åpne telefonen. Skal vi ta og se på hva slags Colton Docklock Outpost Tutorial. Enter, viser en outpost. Outpost, det må være et litt sånt hus, hva er det? Sånn som vi var med var forrige gang. Oi. Men vi skal ta en whitetail der, skal jeg i hvert fall. Så. Nei, nå mistet sikte igjen. Fy flate, det er det jeg lyst til. Jeg har ikke lyst til å sikte. Da må vi gå på inventory, og så må vi gå på våpen. Ranger, og så må vi se på den. Så må vi se på bulletsen. Nei, det fungerer ikke. Sånn, sånn da. Og så tilbake. Det fungerer heller ikke. Ja, fy flate. Hvis vi tar den av da, skal vi se. Sånn. Så, trykker vi der. Sånn. Nå da, der fungerer det. Ok, da har jeg noen spor her. Jeg skulle gjerne ta denne Coyotas, det har vært denne nice. Examine track. Han har gått der, har han. Og nå hører jeg fortsatt. Hva hører jeg nå? Hvilken lyd lager jeg nå? Vi må sikkert nedover her en plass. Nå prøver vi ikke å lage så veldig mye lyd heller. Det var jo heldig fra lyden kom fra, vet du. Men sporene visste jo ikke. Jo, der er sporene, der er med spor. Ok, men en gang vi kommer til bakkanten her nå, så setter vi oss ned, og så lager vi litt lyd fra dere der bladderen våre, eller hva den har det. Fortsatt trot. Vi må jo se igjen da, må ikke vi? Har ikke vært sånn unna. Der, da har vi brukt den. Skal vi se om vi ser noe, eller får øye på et eller annet. Skal ta over eksamen track her også. Han har gått veien her, har han. Han har gått veien der, og nå hører vi å dø. Nå hører vi lyda herifra. Der, var en harbuss. Jeg så det. Var en bedre med en hare. Det er sånn nøst i spillet her, jeg digger det. Ok, vi kan ta på vei oss ganske sakte innover da, tenker jeg. For nå har han gått nedover skråningen her. Og forresten, det er noe jeg vil si, vet du. Den her fløyta her, den skal brukes en eller to gang hvert 90. sekund. Det samme med den her. Jeg tok og leste det på tutorial-greiene her nå. Men jeg er litt sånn unik, så jeg er en give a damn, actually. Han bæsja? Ah, hvem er det som er bæsja? Det er jo, der er han, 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 der ser vi han. Å, du er fin, kompis, du er fin, det der er et fin putte. Å, fy, du er kette. Å, fy, stekke. Hvor er han da? Bruker han her? Så prøver å lokke han hit. Der, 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 nå ser vi han, nå ser vi han. Nå ser vi han, stå still, kompis, stå still. Stå still. Stå still. Hvor kommer noen da? Vet ikke hvor den kommer, eller hva du? Nei, vi liker skytten min som springer, ass. Kom da, kom da, kom da, kom da, kom da. Hvor i alle dager er han nå? Jeg tror han har suttet seg fast, da. Er det sånn han sukker av? Skal jeg prøve den her igjen? Det har ikke gått 90 sekunder siste gang. Der er han, der er han. Det skjønner jeg, vet du. Eller bryr ikke han! Der, ja. Nei, han overrød. Han overrød. Han overrød. Kutter du? Jeg skjønner du rett i øve. Å, fyrst jeg ikke. Der. Der. Fy flott, han har tålt om mye, altså. Det er en bjørn, bror ikke han. Steke, han har tålt mye. Det var ikke en måte på hele poenget han har tålt. Det var jo tre skulder og sånne der. Et i høve, og en i bake. På en på rumpa, og... Ah, fy, de kan da. Hvor mye blør han da? Just now, og jeg har traffet henne her i rumpa. Det var skikkelig headshot, ass. Vi må bare springe etter den, vi må springe etter den. Nei, det her er feil. Det her er feil, trodde jeg på et sekundere. Da, vet du, der er det igjen. Nei, det gjør den ikke. Kødda. Det var bare prank. Han liker her. Vi må springe etter den.
Vi må springe etter den. Der er han blød. Hvor mye blød er den da? Åh, det er mye blod. Blood rate low, ok. Så er det ikke så mye da. Jeg trodde han blød mer. Men det er fortsatt blod. Enda med blod. Ta opp her. Telefonen vår. Så bare ser vi at det sporer han her. Og så bæsja han nå. Og så blød han. Litt mensen. Bæsj. Og så ligger han da der. Nei, det gjør han ikke. Det ser ut som det ligger noen der da. Der. Where below? Kan det være riktig, ja? Nei, hei. Det kan ikke være riktig det der. Der, ja. Nå har vi enda en Black Deer et eller annet. Det er en bæsj. Enda en bæsj. Det er så skjer noe råder og sånn, ass. Her, ja. Enda med blod. Gi fin blod, og vi springer gjennom hele skogen min bare for å få det der jævla dyret. Der ligger han. Der ligger han. Jeg skjønte, jeg visste det. Jeg så at den var. Her lå han, vet du. Fikk du mye peng for den, men gjør så her, ja. Traffen i... Å, vi traff igjen i... Gjør så her. Ok, første skuddet vår. Det traff vi her. Rett til hodet. Det traff vi i skulden in a jaw. Ok, så det her er liksom kjeven. Det var jo tidlig. Her er flush. Her traff vi inn i rumpa. Det er sånn, det var over. Og så har vi... Rett inn der under... Du har funnet 3 ganger, altså. Jeg vet, før det var 100%. Det var det sykeste. I alle dager, så jeg bare... Black bear! What? Det er en svart bjørn her! Kødde! Det er en svart bjørn. Og der har vi også dyrt det. Wow! Det er så mange dyr her! Det er så mye nytt og så mye kult her. Dette er så stille, dette er så kult. Skal vi se om vi får flere da? Det er et dyrt det, kjær. Det her er et dyrt det. Der. Det er bjørn. Det der er bjørn. Det der er en bjørn. Jeg skal ha en bjørn. Dermed basta. Jeg skal seriøst ta en bjørn. Sånn, vi tar bruken en gang til. Forhåpentligvis så hører han det. Jeg har lyst på en bjørn, ass. Fy flate, hva nice. Der, ok. Nå er han akkurat på skuddhold. Dette skjønner du så spennende. Nå må du stå still. De kommer til meg, vet du. Det er så jævlig nice de kommer til meg. Der. Og så, bang! Det var skuddet. Nå springer også bjørn. Et dyr til. Traffa han? Fikk jeg 2 stykker? Fikk jeg 2 stykker? Så jævlig som jeg fikk han! Jeg tror jeg fikk han, jeg tror han ligger der. Jeg tror han ligger der. Åh, hvor glad ble hvis han ligger der. Vi fikk i alle fall 1. Det er nice. Jeg ville egentlig ha en bjørn, men det går bra. Der er han, skjønner du. Der har vi storbjørn. Black bear. Very easy. Ja, det tvilte jeg på. I det hele tatt, nå hører vi en warning call. Ok, men noen første dyr her nå. Det får vi 1000 for, ok. Traff henne rett i skulden. Det fikk vi 100% på. Du tød med på instant der. Men jeg tror vi ikke traff den andre, altså. Det gjør ikke jeg. Men den bjørnen der, altså. Fytti katta den har lyst på. Den bjørnen der. Den springer fort, da vet du. Den springer dritt fort. Kan ikke springe etter det der, nei. Jo. Jeg drapt den her også. Jeg drapt den der også. 2 stykker, prøv å drape en. Det er jo litt bullet drops her også, vet du. Men 2 stykker, det var raske penger, ass. 1003. Raske penger. Men nå har vi Black Deer, vet du. Nå har vi mange dyr her. Der, vet du. Så langt unna må du få dem høre. Men den bjørnen der vil jeg ha, altså. Den bjørnen der vil jeg ha. Den der bjørnen borti der nå. Hvordan har jeg gått nå? Der jo. Den der er min. Den bjørnen der er min. Skal vi se her nå. Vi kan ta og sette oss ned her. Sånn, så tar vi og sette oss ned. Der, ja. Der, ja. Jeg hører deg, kompis. Jeg hører deg. Ikke skift i retning, da. Dette er egentlig ikke for å lukte en bjørn. I det hele tatt. Dette er ikke for å lokke en bjørn. Dette er for å lokke en hjort, eller en black deer.
tear deer, en hjort liksom. Det her er ikke for en bjørn. Jeg har lyst på en bjørn. Han stiller seg opp og så får høvet du, nysgjerrig på. Dæv du med en gang så snur han. Spennende. Snort. Nå, i alle fall. Der traff jeg han. To. Åh, det der er nærme. Jeg traff han i fall, det har vi gjort. Men jeg er sikker på at den bjørn som dere der, tåler mye altså. Det er ikke bare å skyte ned i hodet som du har. Ikke det hele tatt. Det verste fall så kommer du å springe etter meg. Hvis jeg springer her etter noe. Jeg er syke da. Men med black tail, det skal vi ikke ha. Vi skal ha en bjørn. Men hvor er bjørnen vårt av ediet? Her kanskje. Vi må bare springe etter den. Black tail, nei, vi skal ha en bjørn. Bjørn. Warning call. Her var, trodde jeg også, det var en toglinje, men det var det ikke. Jeg tror vi mistet den, jeg tror vi mistet selv bjørn. Nei, vi mistet bjørn. Jeg tror vi gjorde det. Jeg var litt enig for ivrig. Jeg skulle ikke vært så utsent ivrig, men vi har ikke beste våpen der. Der har vi et eller annet i alle fall. Jo, hva da, vi har ikke mistet den. Vi har ikke mistet den. Yes, vi har ikke mistet den. Ikke det hele tatt. Dette er super nice. Man springer over til meg en gang jeg kjenner nærmere, så springer jeg igjen. Vanskelig. Alright, men da skal jeg se i alle fall. Oppå det trådene her, skal vi ta og se på hva jeg kan slå opp her nå. Så jeg må da campe ut over området her, for det var et veldig, veldig fint område. Kan være at det mange ganger er veldig mye dyre her også. Så hvis vi tar og, skal vi se nå, bygge det her nå. Så kan vi ta og stå og campe i en hunting-strukturen her. Så går vi inn, så står vi bare her, og så bruker vi lures, og så kommer de forhåpentligvis etter oss. Forhåpentligvis. Vi får fanget en eller annen bjørn, sikkert en eller annen gang. Men det er jo så super nice å spille her også. Jeg digger det. Nå skal jeg ta og finne på hvordan jeg plasser ut et eller annet lagringssystem. Men det er nå så, jeg vil også si tusen hjertelig takk for å se opp igjen her, hvis du likte den, og... Ja. Jeg tok igjen. Hvis du er for liten, så til gjerne å legge igjen en tommel opp, til gjerne å kommentere, til gjerne å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video. Ok, da skal jeg ta og bare sjekke den her. Traffet henne rett i høve, fikk ikke så veldig mye cash for det, men det var nice, accept. Og så tar vi snakke oss i morgen, ok? Ha det bra.